Tusen takk, president. Først av alt så har jeg lyst til å takke komiteen for et godt samarbeid. Og en takk til statsråden for gode svar på gode spørsmål underveis i den samme prosessen. Dette er jo en proposisjon som først ble fremmet av Stoltenberg-regjeringen 4. oktober i fjor, og så ble han opprettholdt av Solberg 1-regjeringen nå i senhøsten. Vi har avholdt høring i Stortinget den 9. januar, og komiteen har mottatt en rekke innspill, president. Det er nå en enstemmig komité i en svært viktig pensjonssak, og jeg legger vekt på brede flertall i saker som gjelder oppfølging av pensjonsforliket på Stortinget, president. Det er min ambisjon som komitéleder at det skal det fortsette med i fremtiden. I proposisjonen foreslår at en ny uførepensjon skal være en nettoordning. Det betyr at uførepensjon skal beregnes som en selvstendig ytelse, og beregningen skal være knyttet til beregningen av alderspensjon i tjenestepensjonsordningen eller til beregningen av uføretrygd i folketrygd. Begrunnelsen for forslaget er blant annet at dette skal gi et enklere regelverk, president. Dette har fått bred støtte både fra arbeidsgiversiden og arbeidstakersiden i høringsprosessen. Det bidrar til at samordningsreglene faller vekk og gjør beregningene mer forståelige for pensjonsmottakerne. Komiteen har også merket seg med interesse at i høringsprosessen har vært en velvilje til at uføreordningen kan bli en ren forsikringsordning i fremtiden. Det har både arbeidstakersiden og arbeidsgiversiden og finansnæringen på ulike måter sagt at de kan være positive til under gitte vilkår og dersom det kommer en grundigere vurdering. Det i møte ser komiteen en egen sak til på Stortinget på en av måten. Det som komiteen forutsetter da er at regjeringen kommer tilbake til Stortinget med en utredning for en vurdering av hvordan felles ordninger mellom privat og offentlig sektor basert på en forsikringsordning, og ikke bare den ene eller den andre modellen. Komiteen, president, er også fornøyd med at regjeringen foreslår at innføres et formelt skille mellom den midlertidige og den varige uførepensjonen. Det er en nødvendig opprydning. Det er også viktig at det brukes felles sykdomsbegreper i de ulike pensjonsordningene. Det er viktig for å sikre like rettigheter og at begrepene er vitenskapelig basert og alminnelig anerkjent i medisinsk praksis. På denne bakgrunn har komiteen støttet at det tas inn en bestemmelse om at folketrygdens sykdomsbegrep legges til grunn i alle de lovfestede offentlige tjenestepensjonsordningene, president. En annen ordning som en endring som Stortinget i dag inviteres til å vedta, president, er at i ny uføretrygd i folketrygden, så er det vedtatt at uføretrygden faller vekk dersom arbeidsinnsatsen trappes opp slik at inntekten utgjør mer enn 80% av inntekt før uførhet. Komiteen mener at også i offentlig sektor bør være en nedre grense for størrelsen på det inntektsbortfallet tjenestepensjonene skal dekke, og dermed også en nedre grense for uførhet. Komiteen mener også at det vil være en administrativ forenkling, president, å støtte forslaget. Det har vært en diskusjon i komiteen med ulike merknader, blant annet når det gjelder at flertallet Høyre, FRP og Venstre mener at proposisjonen legger opp til svært høye kompensasjonsgrader i uføreordningen i offentlige tjenestepensjonsordninger. I noen tilfeller over 100%. Samordningsreglene er utformet sånn at ikke alle ytelser fra folketrygden trekkes vekk ved samordning. Dette innebærer at alle med full tjenestetid vil få utbetalt mer enn 66% av tidligere inntekt i samlet uførepensjon, og at gjennomsnittet for denne gruppen har en kompensasjonsgrad på om lag 73%. Regjeringen har i Sundvolden-erklæring sagt at vi vil gjennomgå dagens velferdsordninger for å sikre at det lønner seg å jobbe og fortsette arbeidslinjen. Flertallet sier i komiteens innstilling at vi legger til grunn at en sånn gjennomgang også vil inneholde en vurdering av kompensasjonsnivåen i det samlede uføreregelverket. Det er også en diskusjon, president, i komiteen i merknadsform om barnetillegget. Det legges nå inn en begrensning på 6G, som da er en innstramming, og samtidig så får vi en annen innstramming på at samlet barnetillegg ikke gis for mer enn 3 barn, mens i dag er det ingen tak. I regjeringsplattformen så har også regjeringen sagt at når man skal ha en gjennomgang av dagens velferdsordninger, så skal man også herunder utrede barnetillegget, og dermed så har vi lagt inn en egen merknad på det, president, i
saken. Komiteen er ellers svært opptatt av arbeidslinjen og at det legges opp til løsninger som gjør det enklere å kombinere uføretrygd og arbeidsinntekt i fremtiden. Og på denne bakgrunnen, president, så støtter komiteen den proposisjonen som er forelagt oss fra regjeringen.